Dette skjerfet her, det en av de fineste gavene jeg har fått. Det fikk jeg av det som etter hvert skulle bli min kone. Like før vi ble kjærester, og jeg var veldig forelsket. Så dette skjerfet betyr veldig mye for meg. Men du, Truls, har også fått en gave som har gjort sterkt inntrykk. Ja, det kan man godt si. Ja. Hvorfor gjorde du så sterkt inntrykk? Hadde jeg ikke fått den gaven, så hadde jeg ikke stått her i dag. Jeg hadde vært død. Truls Mathisen ble født med cystisk fibrose, en genetisk sykdom som gjør at indre organer brytes ned. Fordi ingen overlevde den, ble sykdommen tidligere sett på som en barnesykdom. Også Truls vokste opp med vissheten om at han ikke kom til å bli voksen. Legene mente at han ikke kom til å bli eldre enn 20. Oppveksten var preget av stadige sykehusinnleggelser, voldsomme infeksjoner og antibiotikabehandlinger. Og i tenårene ble han så alvorlig syk at han ikke kunne puste for egen maskin. Men hvordan var det da å vokse opp og vite at man ganske snart skulle dø? For meg var det normalen. Jeg vokste opp og visste at jeg hadde ikke noe, kom ikke til å få noe voksenliv. Men selv om det var normalen, så må det jo... Du så jo på en måte de andre normalene rundt deg. Det må ha vært ganske... Jeg hadde ikke noe mulighet til å være med de tankelekene med å legge planer for fremtiden og hvilken utdannelse skulle jeg ta, det var ikke så farlig, for jeg kommer aldri til å få meg noe jobb eller noe sånne ting. Kommer ikke til å få familie eller... Men her står du, og så vidt jeg kan skjønne, så er du knepp over 20. Ja, det er jeg. Hva skjedde? Altså, når jeg ble født og de første årene, så var det jo ikke noe alternativ enn døden. Nei. Men etter hvert i tenårene, når jeg ble skikkelig dårlig da, så sa de at de ville putte meg på venteliste for transplantasjon. Men hvordan var det da å vente på organer? Fryktelig pasifiserende. Okay. Fordi man kan ikke være flink og vente. Nei. Du må bare sitte her. Så setter jeg ned og vent, og så skjer det noe i løpet av, vet ikke. Eventuelt så skjer det ikke, og så dør du. Hvor lenge måtte du vente? Jeg ventet et år. Et år? Mm. Ok, men heldigvis var det da noen som hadde sagt at de kunne gi bort sine organer hvis de døde, som faktisk døde. Mm. Det redda meg, og da står jeg her i dag. Hva trengte du? Jeg trengte lunger, to stykker. Det kommer i to spann? Ja, får du lunger, får du to. Ok. Og så var jeg jo veldig syk i leveren, så jeg trengte en ny lever. To lunger, lever, og det var mer, ja? Jeg trengte ikke hjertet, nei, men jeg fikk det. Ok, fordi... Det henger på en måte sammen. Og legene er veldig enkle av seg, de vil jobbe lettest mulig. Så i stedet for å få lever og lunger og koble det på, så fikk jeg en hel pakke da, fra donor. Som da ble sånn... Hele, en modul, rett og slett, du har fått? Ja, rett og slett. Er det vanlig å gjøre sånt, eller? Nei, overhovedet ikke. Nei. Når jeg spurte legen, så var det, oi, det var voldsomt. Skal du gjøre det? Har du gjort det før? Nei, aldri. Men dette tok kroppen imot? Ja, det gikk veldig greit. Altså, det var jo ganske tøft i begynnelsen. Jeg har et arr som er like langt som klipset mitt. Ja. Men etter to måneder, så dro jeg ut fra sykehuset og var frisk. Og vet du hvem dette kom fra? Nei, det er hemmelig donasjon i Norge. Så jeg vet ikke hvem jeg har fått den gangen av meg. I noen år levde Truls godt med de nye organene sine, men på grunn av alle medisinene som fulgte med transplantasjonen ble etter hvert også nyrene hans utslitte. Situasjonen var livstruende, så Truls havnet i en ny organkø og fikk til slutt operert inn en ekstra nyre. Så du har tre nyrer? Ja, det har jeg. Ja. Fy faen, men folk er rause da. De er det. Men tenker du liksom, blir du ekstremt takknemlig? Klarer du å uttrykke den takknemligheten på noen måte? Hvordan? Ja, jeg vet jo ikke hvem det er, så jeg får jo ikke møtt dem og sagt tusen takk. Så jeg prøver jo å leve så godt som det lar seg gjøre da. Men jeg har jo også, altså i og med at hjertet mitt som jeg fikk erstatt av det gamle, ja, som ikke var sykt, så har jeg faktisk... Du hadde et hjerte til overs, du? Jeg hadde det. Så det var det en annen som fikk. Så du har hatt en slags sånn, liten sånn regifting her, hvor du har på en måte, ja, sendt noe videre? Jeg har ikke så dårlig samvittighet for å få alt jeg har fått, fordi jeg tross alt har gitt hjertet mitt til en annen. Du har reddet et annet liv. Det har jeg. Men vedkommende vet kanskje ikke at de faktisk har hjertet til en levende, oppegående person. Det er jeg ganske sikker på at de ikke vet. Men det pleier jo å være avdød donor når du får et hjerte. Ja. Vi er veldig få som har donert hjertet.
Så, men det hadde jo vært gøy å møte den personen da. Ja. Så kunne vi løpt om kapp eller noe sånt. Hvis han vant, så var det sånn, ja, var det egentlig han som vant? Det var vel mitt hjerte som sørget for at han kom i mål. Ja, du tok litt av premiepotten der. Burde det, ja. Jeg synes det.